og velkommen til kanalen min. Mitt navn er Halla Sofie. Altså, daglig så hører jeg: «Åh, Halla, du er så flink! Hvordan kan jeg bli mer som deg? Jeg skjønner ikke hvordan du får det til!» Og jeg bare... Jeg mener... Neida, det er jo ikke sånn. Men jeg har en veldig travel hverdag. Jeg studerer 100%, jeg jobber fast 50%, jeg tar vare på 200 alene, jeg trener hver dag, det er mye som skjer. Og for at maten ikke skal gå rett i dass, og jeg ender opp med å spise pommes frites hver dag, så må jeg gjøre noen få tips og triks. Og her er tre av dem. Jeg handler jo bare mat en gang i uka. Og det jeg gjør på søndager da, det er å sette av tid til blant annet å kutte opp alt av grønnsaker jeg har kjøpt. Det gjør at resten av uka så føles det litt ut som jeg har en sånn butikksalatbar i kjøleskapet, hvor alt bare er ferdigkuttet, og jeg slipper å tenke på tid når det gjelder akkurat den biten der. Alt er ferdig, jeg bare plukker opp, tar det jeg trenger, og så er det ferdig. Smoothie kan jo fryses. Altså, jeg var helt mindblown da jeg fant ut av det. Jeg tenkte at jeg hadde tenkt på det før. Det eneste du må huske på er at du ikke fyller hele veien opp, for væske utvider seg når det fryses. Så bare kjøp deg en hel bunke med sånn her. Bruk søndagen til å lage smoothie til ut uka. Og hver kveld før du går og legger deg, så tar du ut et glass, setter den i kjøleskapet, så har du perfekt smoothie på morgenen uten å bruke noe mer tid på det. Så enkelt! Tips nummer tre har jeg nå levd av og gjort i et par år, kanskje. Og det er å igjen bruke søndager. Som dere skjønner, så er søndager en greie for meg. Det er liksom matdagen. Det er å lage lunsjer for hele uka. Det vil si at jeg spiser det samme hver lunsj i 5 dager i strekk. Man skulle tro at det begynner å bli kjedelig, men det blir absolutt ikke kjedelig, for du kan bruke ulike sauser og sånne ting for å få det til å funke. Og da bruker jeg sånne enkle matbokser som kan både fryses og varmes opp i mikro. Veldig tidsbesparende. Så da har jeg både frokost klart, jeg har lunsj klart, og jeg har ingrediensene til middag klart. Det er liksom ikke så mye mer å gjøre, sånn matmessig i løpet av dagen. Flere av tipsene er jo også veldig, veldig bra for lommeboka. Det å allerede ha frokosten klar, allerede ha lunsjen klar, gjør at du slipper å kjøpe det ute. Og det å bare handle mat en gang i uka, gjør at du slipper sånne småturer til butikken. Så veldig studentvennlig, veldig budsjettvennlig, så jeg anbefaler det absolutt. Tusen takk for at du så på, takk for at du følger kanalen. Gi videoen en tommel opp, og så ses vi igjen i neste video. Namaste!